Hei, jeg heter Simon Haugland, spiller for Sokkan Frisbeeklubb. Jeg står her nå på hull 1. I dag skal jeg spille goal-layouten og vise dere hvordan dere kan spille minus 18 på den vanskeligste layouten med en sittlengde på 98 meter. Hull 1, par 3, 94 meter, 17 meter stigning. En mando på et av de første trærne på høyre, og den 17 meter med stigning kommer ganske tidlig, som du ser på videoen her. Her kaster en Champion T-Bird 3, som jeg skal legge opp og få en slag turnover på. Jeg legger litt for mye house på han. Legger igjen venstre, men han ruller fint ut. Her ligger på en 2-3 meter og tapper inn for minus 1. Hull 2, 83 meter, par 3. OB i vann slash myra, som du ser her i midten. Du har en grein som henger over hele vannet, som du vil prøve å unngå. Jeg går over her med en Jacob Hovajar. Det går sånn, går min under, men det er jo litt raskere enn midrange, som kommer litt mer på slutten. Her går jeg 6-7 meter forbi kurva, og putter tilbake, ganske safe putt, rundt på den greenen her. Med en KC Hovajar, som jeg setter ned høyre, dårlig putt, men den er inn. Hull 3, 80 meter, slakt nedover, minus 8 meter i høyde. Du har en treklinge midt i, som du vil prøve å unngå. Den du ser her, rett til venstre her. Jeg kaster en Big Bead DX-AVR, som går fint mellom her. Lander rett under kameramannen, ligger på en 6-7 meter putt. Her har jeg en ganske bratt, det er ganske bratt bak kurva, men mid-chains, da har ikke jeg så mye å si. Videre til hull 5, signaturhullet på Sokkvann, 53 meter, det er ikke så langt, men er over vann hele veien. Alt i vannet går til en droppzone bak kurva. Kaster en forehand spikehyzer slash stålhyzer med en raptor. Får veldig fin sitt her, og en tombstone ned i myr, gjørme, litt fuktig jord her. Og tapper inn minus 4. Hull 8, 65 meter, minus 2. Du har en dobbelmando her på starten, som ikke er så relevant egentlig. Du skal inn på en OB-øy, som du ser her, som er definert av de stokkene her. Kaster en JK-AVR igjen, som jeg ligger på venstre side av kurva, 5 meter. Og som du ser bak meg her, så er det oppe på venstre side i OB-øy, det er mer plass. Så det er bedre å gå venstre for kurv enn ned til høyre. Tepper inn for minus 5. Videre til hull 9. Nå kommer vi på de lange hullene. 126 meter. En mando på et bjørketre her, som du vil snart se. Bjørketre er midt i mellom her. Det er en stor turnover fra 10 inn til høyre, helt til kurva i venstre siden av bildet. Her kaster jeg en T-Bird 3 igjen. Høyt opp venstre, som jeg vil at bare skal turne hele veien. Får veldig fin flight ut av denne her. Turner hele veien før han begynner å komme tilbake litt mot slutten. Går litt forbi kurva. Lander på en trikk i 7-8 meters putt bakover mot kurva. Men den putten også. Litt tricky stance. Men den sitter lav, men inn. Hull 10, 136 meter, det er 80 meter cirka over vannet, det er minus 2 høydemeter, det ser du ikke så veldig. Her kaster jeg en Thunderbird, jeg flipper den litt over, eller legger den litt anheis. Får ikke like mye som jeg vil ha, så han kommer litt mye tilbake på slutten. Men her legger jeg meg på en 12 meters putt, som du ser så er jeg litt til venstre her, så da er det mye trær å utfordre, så jeg må straddle ut på kne. Og legger den helt ned i høyre siden av kurva for minus 7. Hull 11, par 3, 95 meter, minus 2. Det er en slag heiser, slash heiser flip, som du ikke ser på kartet da. Her går altså en T-Bird 3-en min, veldig fin disk i det skogen her. Jeg legger den litt tight, som du ser. Vil heller ha den litt mer høyre, men det er et gap der også. Skipper, en god skip forbi kurva, 6 meter, cirka det. Tepper inn, her har du også et edderkopp-tre, eller tre med kurva inni, så det er litt sånn løkke om det ligger på riktig side eller ikke. Så
Så her videre ned til neste hull, hull 12, signatur 10 kanskje, på Sukkervann. En fin trehytte. Her kaster jeg en MD3, som du skal ha 77 meter, det er 10 meter stigning. Så jeg kaster en MD3 på en heiser, som jeg vil heiserflippe opp. Her også, 6-7 meter lang, ligger på en, har en grein foran meg, så jeg må gå for en Olav Valle Stakland putt. Men det funker det også, minus 9, og der er vi halvveis gjennom banen. Hull 13, par 4, 122 meter, pluss 20 meter. Det er ikke så langt, men det er egentlig to plasseringsskudd. Her kaster jeg en T-bird, litt slitt, som bare skal turne hele veien. Så du ser en veldig fin turn. Du vil helst over her, som jeg lander, for å ha en ganske lett luke til kurv. Her kaster jeg en forehand flex med en firebird. Egentlig bare kontrollert skudd for å få liksom en ganske soft landing. Legger meg på 5 meter og tepper inn for 10 minus etter 10 hull. Hull 14, par 3, 105 meter. Ganske vanskelig hull. Det er en heiser flip turn. Eller en forehand flex. Jeg går for heiser flippen. Får den litt for rett. Du vil egentlig til venstre i gapet her. Så fortsetter turnen litt. Men jeg er heldig, går gjennom alt. Og som du ser her, dunker han ned og ruller til en halv meter og ligger under kurva. Og da er det bare å teppe inn for minus 11. Så, hull 15, par 4, 136 meter, pluss 8, som kommer ganske sent. Så er det OB til venstre her på stien. Det er fort gjort å komme der hvis du kikker. Her også, hva sånn gikk og proa vi har. Skal egentlig bare rett. Får et lite kick høyre, som er veldig fint. Ligger midt i fairway. Jeg går egentlig bare ganske rolig fra tiden, og så setter opp en forehand flex her. Du kan også gå mer aggressivt for en lettere innspill. Men legger meg på en 6-7 meter kort, og tepper inn, eller putter inn, minus 7. Hull 16, par 3, 76 meter, 7 minus i høydemeter. Du har en OB-putt, som er, den er tørr nå. Men ligger før kurva her da. Jeg legger den litt for høy. Du ser her er det ikke så mye vann nå for tida. Men treffer treet og ligger god. Her hvis du treffer de trærene så har du jo fortsatt en par putt. For du er mest sannsynlig kommet god. Her hull 19, par 3, 67 meter pluss 14. Nå er det kanskje mer 80 meter. Det er en litt for lengre tid som jeg prøvde å lage her på kartet. Så vi har hatt et enda tightere grep. Her går jeg også en slitt T-bird. Som egentlig bare straight. Kommer ut litt kort. Men ligger til en putt der. Det er fort gjort å rulle. Jeg er heldig å ikke gjøre det. Ligger kanskje på en circle edge. Og litt lav. Men den går inn. Minus 14. Så videre til kanskje et til av signaturhullene på Sukkervann. Hull 21. Du har en Mando her på venstre side etter 80 meter. Og OB lang. 165 meter og minus 4. Første skuddet er et plasseringsskudd. Her går jeg en Thunderbird, Jeremy Colling Thunderbird, for en ganske heiser, bare for å plassere meg inn bak Mando, og ikke gå OB lang, som du ser ned til høyre her. Så er det et kort innspill. Her ligger jeg så godt at jeg kan ta en heis flex med en P2, som jeg nesten går inn her, går en halv meter kort, men tepper inn da minus 15. Hull 22. 91 meter pluss 12, det er OB i vann her, hvis det er. Det er ikke det nå, kan være det om når høsten kommer. Men her går jeg en Halo Destroyer på en ganske slak heiser hele veien. Kommer litt kort, men får en god skip, og skipper 6-7 meter forbi kurva. Og ligger da til en putt som setter høy høyre og blir catchet for minus 16. Hull 23, 86 meter, ganske rett kast egentlig. Mange liker her å gå midrange. Jeg føler det er lettere å gå en liten slak heiser hele veien, som jeg gjør her, med en 16 Firebird. Og da har du også de steiner i seg her i bakgrunnen, eller fjellet, som stopper diskene veldig fint. Så da blir jeg stoppet, ligger på 4 meter forbi, og bare tepper inn. Hull 27, det er nå et par 3, minus 16 meter, som du ser på filmen, men originalt er det par 418. Så nå ser du at kurva er flyttet, for de holder på å bygge litt på fotballbanen.
Det skal jeg si litt mer etter om, men her ser du kurva ligger. Det er der du vil ligge etter første kast, egentlig. Så hvis jeg tapper inn for minus 18 her, så ser du at den trippelmannen her, det er der du vil gjennom til vanlig på andre kastet. Så da vil du ligge egentlig parkert på der hullet ligger nå, nei, der kurva ligger nå, på første kastet. Som setter opp en forehand skipshot, eller bare en backhand anhyzer, frem til gjennom her og ut til du ser den lille trekonstruksjonen bak der, som kurva pleier å stå på. Da vil jeg bare si takk til Innover Norge for litt inspirasjon til å filme denne videoen, og for å få vist frem Sukkvanns goal layout for de som ikke har sett den før, og eventuelt for dere som skal spille Norges Cup her, og se hvordan man da kan spille minus 18 på den vanskeligste layouten på Sukkvann. Takk for meg!